Hvis vi slår opp for mer Galaterbrevene først, det er bare 8, kapittel 5, og så leser vi fra vers 9. Her synes vi at Paulus tåser om verskholdsens, og han tåser om avvøkst av i andans. Men les verskholdsens først. Verskholdsens åpenbar. Galaterbrev 5 og vers 9. Galaterbrev 5 og 9. Verskholdsens åpenbar. De siløse, ørøske, skamløse, avgodaderska, gantor, fullskap, plantor, kappegarbor, som det så gammalt i stregen fra Korinterna, vrøye, strøy, tvudrottor, plakafrott, øvod, mår, drikkeskapur, svirv og annet tøylet, og så sier han det som kjærer en stund av rydskås. Hatta hold, altså hold, så det kan være også andans avvokst. Hva det? Det var en vers 22. Men avvokst for andans kærløg, glede, friu, lengme, mildløg, gøska, trofast, spekfør, frahald, nådesløg og det loven ikke. Og det som hører Kristus Jesus i det, har krossfest holdt det ved listen om test og gyll test. Kan si, her har vi tve ting. Vi har holdet og vi har andan. Her har holdet, vi har ødt, og vi holder vår. Det sier, det var ikke dverviksrøyen, at vi er endefødt, anden og svalen, enderøstor, men likam, sitter i likam stadigvæk, og det er ikke enderøst. Så vi kan godt si at det står sånn, vers 9 andre, vers 12. Vi kan si at avvøksteren av at livet bærer etter holdene, avvøksteren hvis jeg bærer livet i Jesus høyme, ikke det at jeg lever lett og ut i sint, og jeg lever her ute, og jeg bor ikke på med spørsmål i en eller nei. Jeg lever løy, jeg ferdig arbeid som mann har på, jeg leser ikke Guds ord, jeg vil ikke, og mann har der for å ta mann, og så for første dag, og så for mye dag, så skal jeg fortsette å lære det, og omkring så det så jeg har en oppgave, så kanskje du kan bøkene fram der, og skal lese og slå opp. Hatta bærer et løy, for jeg bærer input fra tusen høyrekjøkken, rast vei, og utvarpet, og sjøvarpet, Sky News og alle ting. Disse tingene er ikke sikkert seg selv, men disse tingene er bare holdet. Det er bare appellere til holdet. Du sier, den personen som bare lever og sover, ferger input av holdet og blir holdligur. Det er bare spørsmål om tøy, når filmen knekker. Han sier, den personen er et rekord som går til nyhet. Du sier så, det er ikke godt med mennesker. Det er gode at han må komme fra Andanum. Så sier han. Men avvokst for høyre andas, kanskje avvokst for høyre andas, det er det som er så fytler for høyre andas. Det er ikke det som andas ikke er for. Det er ikke det som ikke fettler og ikke er skrøft. Det er slett ikke det. Men det er det som avhaldende leser Guds ord. Herre bor i hjertet til noen Kristus. De vekster i vårt mennesker. De lanses etter herre. De vakner mannen. Herre, alt for nødvendig der hvor fytler vi høyre andas. Fytler så det kan bli vittne for det. Og vi ber det for meg. Bam. Det er faktisk. Ja, det er for å skatt. Ja, det er for å løpe at det er ikke løpe. Og energi. Og han har løpet mann og skjøret mann. Og dessverre nødt til å si øvd. Det er for å hente. Men for det liv i Andanum så er det løsning her. Det vil si å virkjøre. Vi glotta, vi innrømmer fra før. Men kjære tid er mye i hente. Tid som bærer livet etter holdene. Tid for ikke kunne dø og for rett og for skrøft. Tid for halda. Du døm støy av det kan halda. Det er så gærlig med homoseksualitet. Hvis du ikke sørst at det er gærlig med homoseksualitet, så er det for holdligur. Vi er bare sjølda klare om det. Det er det som henter. Vi er ikke suttja, vi er ikke døma. Vi blir som høyre, og vi er tilbake til høyre. Og legg meg ikke til tid. Det er som mer oversatt. Og når det er lett å ta så sier dere hva stedet, hva er det gærlig i stedet i høyre, alt det der, så er det videre flest av meg. Og troløsning og et av de tilbudene som med til annet, da vi bare livet til alt nå, så er det som en siløs, så sier dere, jeg er for aldri med rådsfyr. Aldri. Men jeg mest til siløs, det er ikke østfra, det er antallet siløs. Det er mest til at det vil ikke lese først, men av skampen kan det godt. Han sier det, han tåser om det, tjonaband er ofte metaforer, så sier han her, han til å døme om i Åkland, at god er dere ekta med ord, så sier han, men når vi begerer og gleder oss mer over andre ting
En Gud begår vi åndelig ægteskabsbrud. Så du, jeg kan ikke sige igen, det godt? Vi har haft det godt. Vi har haft det godt tjenestelig, vi har trygt på. Ikke sindssygt. Jeg er faktisk ære på at få nok af tjenestelig drøft. Hun vil ikke acceptere det. Det er skuffelse for jer, hvis jeg gør det. Men kanskje ofte gjør jeg ikke vi herre, har rett og ondt døyre, men jeg støtter det, for jeg er en annen vei, jeg gjør den kjente vei. Hatt et ekteskapsbrud. Gud er skuffa over, da vi gjør at vi Gud vet dette, jeg har givet meg så, jeg har givet alt dette gava, men tid skatla i øvrigt. Er det sagt, ja, men jeg er ikke alltid høyt. Kom til meg. Og det er nesten så alvorsomt. Vi skal lese et vers for denne. Jeg tror på det vi er livet holdt nå. Jeg vil si hest. Slapper langt av. Det som blir rik hva det har vært på det her før. Da vil jeg lese det verset. Det gjør for den at jeg heter så godt. Langt av, kapittel 17. Det er mest til hvor er holdt så farlig. Hvor er holdt så farlig litt. Er livet holdt nå? Altså, ikke synd ikke sjømmer. Ikke synd er ute. Ikke synd er ikke etter en god følelse som vi gjør til hver i Sverige. Det er fantastisk. Det er derfor vi gjør det. Da er det slatt av først. Det er ikke skrøft til ørten. Men hvis jeg hadde der mot Gud og alt det der vidt med så er det galt. Legg mest til hva Paulus sier i Rombrand 17 og vers 1. Rombrand 17 og vers 1. Her sier han. Nei, lærte deg mot i Herren Jesus Kristus. Legg mest til, lærte deg mot i kvinner, til vakna morgen, til for opp. Det var ikke så nok til å lage det gjøre. Og det første de gjør da, la oss spørre kjøpt, det er fra vesen, det skal møte mål. Det skal vi tenke på. Hittir ut, godt vev. Jeg bjør ikke noe tjukka hjerten, men han velger landa hjerten og det tok også østen kan formale til kartovan, og smurt og alt det der. Jeg vil ikke gjøre riversjøren, det er ikke skart, ikke det som sier, men det er bevurst vel som det gjør. Det er noe det er ui, og det valgte. Jeg spurte Elin som du gjør, det sier alt det. Hun sier hva skal ui, og så sier det. Så her tenker vi ikke veldig, det er vinspillet. Hvis jeg velger så ikke ferdig ut, så det er veldig om ikke, og det skjer for å si. Men så tror jeg på han at men tid velger, og følger det om tid og østen velger, men tror jeg så sier han, lærte tid og ui Herren Jesus Kristus, og her vi ikke styrka omsorg han fyller holdt nå. Og jeg spør hvor skal ikke omsorg han holdt nå? Tror jeg, og sier han, det øser opp kyrder. Sørst du? Hold det, der ligger holdt nå. Det er så, vi halte han til dømes av meg, det kan lagt han til dømes, flere av det er ikke bare, her kan hente veldig ofte, han lagt ned og kastet, 24 vakter, han trakter, han over, han sa, jeg var ikke så 24 vakter, jeg feil lykka, og gjør meg lite sinter av mors fri i vinden, og det ligger veldig, og det er ikke prøvd, det er årskan, men det ligger veldig veldig for, du blir bort kik, og du kan arbeide veldig effektivt, jeg står lyst ned, jeg får alt for ærlig, jeg får ikke det være som jeg er, mannen visste ikke at vant her og kjemper og hadde jeg hans. Han hender ikke med han. Han gjør det på for det han tog. Bank! Så han er vekk. Nå er det hans fine som står i han. Hatta er trobolag, så gjør det onkel helver. Jeg gjør han ikke først, jeg synes det er kvinnelas mannen her. Jeg gjør han ikke gjør så utslik, jeg har ikke vært fra gående. Men gjør det, Arne, du har skrevet, vi går at du sier at det er som kan man finne en oksa fra slaktene. Man gjør det han. Det er sterkt uttrykk han bruker det. Hold, vi hadde historia, men hold til nettet til øst og til enda fyrsten så var det øye verden. Det møtes her. Det er også mye rolig, det her ikke. Jeg sa det med øyne. Det møtes her. Og så enda det betyr er at til enda så tenker vi morgenchans, det er ikke større bak til Gordeia. For en tid ikke det, så skal det være noe om ikke Gordeia, så la det være at det bare vil vise. Og så det, jeg minns det for jeg stod nere, vi går nere, og svigermannen som var på en sms. Og sms gjør jeg så sånn her, det skulle bli til vikskift, det passet videre. Jeg kom elsker jeg er i her og her i København, og jeg leser vikskiften. Jeg leser litt av vik. Jeg visste det verste, jeg som elsker litt av det. Så sånn, hvordan skal det være sånn situasjonen? Du skal få skrive meg sånn kjøtt, altså, jeg er at føyre. Det er ganske sånn mistaktisk, jeg er sånn alltid hjemme. Så sier vi gjerne, skal jeg ikke løy, så jeg har hatt en esperint og jeg gir meg en telefonmer sånn her. Du vil bruke siste telefonmer, jeg gir meg. Så hadde han vært foreldre, og jeg fikk ikke bostad. Og det var foreldre. Men det er sånn at Jim, det hever iv, og styr på fra liv.
Du kannst ikke styre. Eller makt, så til makten er, eller penger, eller penger er. Vi styrer ikke. Vi forstår at du så kommer inn i okra løy.